Det som fascinerer meg mest med Jesus og fortellingen i det nye testamentet, det er faktisk ikke hans lære, selv om den er ufattelig vis og unik. Og det er heller ikke hans under og helbredelser som er vidunderlige og mektige. Nei, det som fascinerer meg mest med Jesus, det er måten han møter mennesker på. Vi har vanvittig mye å lære av hvordan Jesus møtte folk. Han var ikke ute etter likes eller tilhengere, men etter hjerter, etter venner, etter å føre mennesker sammen med Gud. Han ser mennesker på en helt unik måte, og gir dem verdi. I denne fortellingen her så er det morgen. Jesus er tidlig oppe, og store folkemengder samler seg rundt ham for å høre han undervise. Og så setter Jesus i gang og sier: «Dere har hørt det er sagt. Du skal elske din neste og hate din fiende. Men jeg sier dere, elsk deres fiender. Velsign de som forbanner dere. Gjør godt mot de som hater dere, og be for de som forfølger og krenker dere. For det du vil at andre skal gjøre mot deg, det skal du gjøre mot de. Og vær ikke bekymret for morgendagen. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder. Jeg vil gi dere hvile.» Og mens Jesus holder på å undervise, så kommer det noen fariseere og skriftlærde. Disse fungerte som lærere og veiledere i religion i Israel på denne tiden. De lærte folk opp i det gamle testamentet og hadde mange strenge regler. De kommer nå med en kvinne som er grepet på fersk gjerning i ekteskapsbrudd. Ja, vi kan jo bare spekulere i dag på hvordan hun har blitt tatt på fersk gjerning. Men disse kommer for å sette Jesus på prøve. For de liker ikke den sterke posisjonen som Jesus hadde fått blant folket. «Mester, denne kvinnen er grepet i ekteskapsbrudd. I loven har Moses påbudt oss å steine sanne kvinner. Men hva sier du?» Og dette er en stor felle for Jesus. For med så mange folk rundt seg, så er det galt uansett hva han sier. Svarer han: «Nei, nei, nei, ikke stein hun», så er det stor fare for at Jesus blir anklaget for å være en opprører som ikke følger loven, og så lærer store folkemengder og heller ikke følger loven. Det kunne sende han i fengsel, og i verste fall gjøre at han ble henrettet. Men dersom han sa: «Ja da, ja da, ja da, selvfølgelig, bare stein hun», så ville hans godhets- og kjærlighetsbudskap falle i stykker. Hans ord om at han er kommet for syndere, for å føre de sammen med Gud igjen, ville blitt oppfattet som løgn, og Jesus ville blitt sett på som ond. Så hva skal han svare? Vet du, han svarer faktisk ikke. Han bøyer seg ned, og så begynner han å skrive i sanden. Og jeg tror at han egentlig tenker: «Hva skal jeg svare nå?» Og disse skriftlærde og fariseerne, de fortsetter å spørre han: «Skal vi steine han, sånn som loven sier?» Og da retter han seg opp, og så sier han: «Den av dere som er uten synd, kan få kaste den første steinen på han.» Og når de hører dette, så går de bort ifra ham, en etter en. De forstår at om de selv skulle dømmes etter loven, så ville de alle være skyldige til døden. Alle hadde de syndet, og ingen av de våget å hevde at de var syndfri, sånn at de kunne kaste den første steinen på ham. Et helt briljant svar av Jesus, som blir stående igjen
alene med denne damen. Og så spør han, har ingen fordømt deg? Nei, Herre, ingen. Heller ikke jeg fordømmer deg. Gå bort og synd ikke mer fra nå av. Jesus sier ikke at det er greit det som hun har gjort, men han viser hun en kjærlighet og en nåde som med stor sannsynlighet fører hun inn på en ny vei. Inn på Jesusveien. Hun har fått livet tilbake, og Jesus utfordrer hun på å leve i fellesskap med han og å vende seg bort fra urett handling.